Vi i Dagbladet har tidligere vist frem tyver som ofte velger alternative måter å stjele ting på. Vel, i dag skal dere endelig få se ekte mestertyver i aksjon. En mann og kvinne i 20-årene har brutt seg inn i en tom restaurant gjennom taket. Mens mannen er godt i gang med å stjele et par vinflasker, heiser kvinnen seg stille og elegant ned fra... Neida, noe artig måtte jo skje. Kvinnen treffer et metallbord og river med seg en søppelbøtte og noen stekepanner før hun krasjer i bakken. Det er nok ikke en gentleman-tyv vi har med å gjøre her, for mens kvinnen prøver å få igjen pusten, fortsetter han å knappe til seg vinflaskene. De to tyvene kom seg ut av restauranten med flere vinflasker og hundrevis av dollar. Og ifølge ABC News er de fortsatt på frifot.